Hei og velkommen. Nå skal vi ha en liten seanse her, hvor vi skal vise dere hvordan dere skal pusse 22-serveren med stålull. Og det er ikke sånn at det alle skal gjøre det. Jeg kan fortelle litt kort om bakgrunnen først. Det har seg nemlig sånn at på LS i 2019 så var det en god del av de som skjøt finfelten der med 22-server, spesielt i rekrutklassen, så de opplevde ekstremavvik på første skuddet. Ikke bare første skuddet på minneskyttinga, men på hvert eneste hold gjennom hele feltløpet. Og i etterkant så ble det jo da testet en del for å finne ut hva var årsaken til det der. Og når det er snakk om avvik her nå, så er det snakk om avvik som er sånn 10, altså det var grove bom, 10, 15, kanskje 20 centimeter utenfor senteret av figuren på første skuddet. Og det ble testet da gjennom høsten 2019 og litt 2020, så kom korona, og så tok vi opp det her da igjen rett før jul nå, og så har vi testet også nå da i vinter. Og komme fram til en løsning som vil fungere bra for sånn type avvik. Og, ja, og da skal vi da vise dere det her nå i denne filmen. Og det er ikke jeg som skal vise det. Vi har fått med oss en ekspert som også var med på testinga. Og det er Hans Christian VR. Så nå, Hans Christian, du kan egentlig komme her nå og vise den pussen. Og... ja, det er viktig å påpeke, det må vi si litt om, og det her er ikke en sånn der hverdagspuss du gjør. Altså, når skal du gjøre av den pussen som du skal vise nå? Du, den pussen her, det er jo på en måte når du får det ekstremavviket da, som du refererer til, som vi opplevde i evige på veldig mange. Vi trodde jo lenge at dette hadde en sammenheng med varmen som var i evige, men det viser seg jo på den testen vi har gjort nå i vinter, at det rett og slett er med blyoppbygging i løpet. Mm. Ja. Så dette her er en puss som vi ikke skal misbruke. Dette er når det er et reelt problem, ja. Som er første skuddstrøbbel. Når man har, og det er både fordi dere som hadde det problemet her i LS på Evie og ikke har gjort noe med våpenet ditt, så er det her kan være en måte å gjøre det på. Men det kan også være at de som kanskje skyter første skuddet på trening med 22, at det går langt ut. At det her også kan være noe som kan hjelpe på det, ikke sant? Ja, absolutt. Nå, det er klart, dette er jo ikke noe vi har veldig sånn brei erfaring på enda, men klart vi hadde med mange våpen på den testen vi har drivet på med nå. Vi har jo også en del andre våpen ute i vårt landstrakt land som har utfordringer, og som på en måte viser seg å få god effekt av det å få ut bly da. Ja. Så, og det mest effektive der, det var jo rett og slett å bruke veldig fin stålull. Og det er klart at dette er ikke noe man skal misbruke, holdt på å si for mye, for det er klart det er en slittasje på pipa også. Ja. Og nettopp derfor vi skal lage en video her nå, for å vise hvordan vi kan gjøre oss. Så jeg tror egentlig bare du kan vise det, så kan vi egentlig ta litt underveis også hvis det skulle være noe mer. Ja. Det vi erfarte i hvert fall da, på de våpna som vi har hatt med i testen, det var jo da veldig ekstreme tilfeller på flere av de våpna. Det høres litt rart ut at vi går på da med stålull, og i tillegg bruker tørr stålull. Det ville jo vært naturlig at vi skulle ha hatt litt olje her, men vi hadde veldig god effekt med å kjøre to omganger med tørr stålull. Og så bruker vi litt olje da på tredje runden. Kjører på med en stryholder da. Nå skal jeg vise den etterpå igjen. Greia er å få lagt på så du får god motstand. Men at du greit får den gjennom pipa. Prøv å være nøye på å pusse kun i skyteretning. Den biter seg veldig godt på stryholderen, så det er litt arbeid å få av igjen. Den stryholder det er en litt sånn messingsak som har litt ruglete overflate. Så den biter liksom stålula veldig godt på. Da kan det enda man prøve seg litt fram for å liksom få akkurat rekte mengder da, for å få motstand nok til å jobbe av blyet.
Så hvis du da ser på de pipene som har mye bly i seg, så blir det som veldig blanke felter på stålhjulet. Du ser at du får av blyoppbyggingen. Du drar med veldig mye ut på den stålhjulet igjen. Det var ganske store plak vi fikk av på mange av de våpene som hadde størst utslag. Ja, det var det. Så det kan hende vi har noen bilder av det som vi kan nå vise dere etterpå. Da har vi kjørt et par runder med stålhjula tørr. Nei, dette er en ganske fersk utprøving. Da. Jeg vet det er mange som har brukt dette her i lenger tilbake i tid, så var det ikke så uvanlig brukelig stålhjul, for vi hadde litt lite med kjemikalier og sånne ting den gangen. Så det er sikkert mange av den eldre garde som er kjent med stålhjul. Sa du noe om hva slags type stålhjul var? Du, vi har brukt 4x0, det er liksom det vi har brukt på hele testen. Det er liksom den fineste som det er å få tak i. Og det ser jo ut at den liksom tar veldig bra med bly da. Så tok jeg på litt olje, tar det på siste så vi får... Det er ikke sikkert det er nødvendig, men det er på en måte sånn vi testet nå, så da... Det har vi liksom fått å virke. Så da tenker vi at da kan det være greit å bruke den videre for dere som skal... pusse selv også. Kan det godt hende at vi finner ut andre erfaringer etter hvert, men det er i hvert fall dette her vi har hatt god effekt på nå så langt denne testen, så bruker vi den modellen her nå. Sånn, da har vi vært igjennom 3 runder med stålhjul. Og den stålhjula, som du sa, den fant vi ut, den kan du kjøpe på Maxbo, altså den finner du mange forskjellige steder da. Ja da, du gjør det. Så det er helt og det er 4x0 som gjelder. Vi har ikke prøvd den grove husholdningsgreien med såpe, så den er nok ikke å anbefale. Nei. Da håper jeg, kjører vi for å få ut, ligger sannsynligvis litt sånn rester av stålhjula i pipa. Så da tar vi bronsjebørsten med olje på. Så vi liksom får gjort rent ned i riflinga og sånt nå. Da har vi et par runder med den, så vi får dratt ut ordentlig der. Sånn, skal vi se. Så tar vi til slutt også tørrpusser, så vi får, så ikke det ligger en for mye olje i pipa. Litt olje er ikke farlig, men bare det ikke blir oppsamling av for mye olje. Du må liksom ikke pusse til det helt rene propper. Da kan det bli for mye pussing, og det gidder vi plutselig ikke, så da gjør vi det helt enkelt. 3 propper, så er vi i hvert fall sikre på at ikke det ikke er for mye olje i løpet. Så, som dere sa, det tar ikke så lange tida, men igjen, dette med stålhjul, ikke misbruk det, det er kun hvis du har trøbbel med første skudd, så er det en løsning for de kanskje kan få pipa til å virke igjen. Da. Og da er det, hvis man ikke føler seg helt kompetent selv på dette her, så går det an å ta kontakt med noen i lag kanskje, som kan hjelpe dem med det, og det ja, eller børsmaker. Ja da, eller en børsmaker, men hold på å si pussing og det å ikke misbruke dette her, så er det ikke noe farlig å gjøre en god puss selv. Altså. Nei. Og som sagt, så er det her da kun hvis det har ekstrem utslag på første skuddet, på prøveskuddet, hvis det er der, eller hvis du da har skyt i felt og du får høye utslag på alle, ja. Alle førstehålene. Du vil helt klart merke dette her på det kaldskuddet, som vi sier. Da. Mm. Altså det første skuddet du liksom skyter om dagen, ja. Til du får liksom kruttgassen og sånt i pipa. Mm. Så ser vi at det hadde i hvert fall veldig stor effekt da, på, ja. På de børsene vi testet på. Mm. Så for dere som skal da, på landskytterstevnet til sommeren, skal skyte da, finfelt med 22, og har kanskje på første skuddet sine på prøve på baneskyttingen, høyt oppe,
så kan det være en idé å teste med, den pusten som vi viser frem nå. Ja, dette har vi merket ganske tydelig på, både på bane og trening og alt mulig, altså på stevner som må. Så er det trøbbel der, så finner du ut der. Ja. Yes. Nei, da tror jeg vi sier takk, Hans Christian. Også hvis dere er noen av dere nå som hadde problemer på LS i 2019, eller har hatt problemer med det her på stevner i det siste, og prøver det her, og det fungerer eller ikke fungerer, så ta gjerne kontakt, så kan vi, får vi litt mer erfaring med det her vi også. Men som sagt, vi skrev i rapporten at de som møtte på LS 2019, hvis de hadde, og fikk de utslaget, hvis de hadde gjort den pusten her på forhånd, så er jeg ganske sikker på at de aller fleste hadde ikke opplevd den de utslaget. Neida, utifra såpass mange våpen vi har testet på nå, så ser det ut som problemet på en måte var borte. Mm. Så det er litt overraskende at det faktisk var blyoppbygging som gjorde det. Ja, ja. Yes. Ja, nei, men takk, Hans Christian, og da takk til dere der hjemme også som følte med.